Kronen wechseln! You're right, old man.
Kaiba! Good boy! Soldaten!
Da drüben sind sie! Tom, hab die Öl auf, Bridger! Wo zum Teufel sind sie? Son. Thanks. You know, yeah, them Greek islands are absolutely lovely this time of year. Fuck off. I'm telling you. Wait, oi, oi, oi. Ah, I got you. Now you're strolling off and leaving me. I'll come along then. Yeah. Well, as I was saying, beautiful beaches, sparkling white sand, and massive German fortifications for me and you to assault. See what I'm going to do? I'm going to make you a little deal. A deal? I thought we already had a deal.
kan jeg fortælle dig en hemmelighed. Jeg har altid syntes, at landet deres er vakkert og forstyrrende. Da jeg kom hit som barn, fortalte de meg historier om skapninger og monster i skogen. Mine egne barn er fortsatt i Tyskland. Jeg savner familien min så veldig. Så nå er jeg her igjen. På jakt etter de monstrene i skogen. For 3 dager siden prøvde en liten britisk kommandotropp å utføre et raid ved hjelp av en tekniker her. Angrepet lyktes ikke. De ble drept og vi fanget dem. Vi vet at noen er der ute. Bare fortell meg hvem det er. Det finnes utallige historier om skumle skapninger i de norske skoger, løytnant. Men det du burde bekymre deg for, det finnes ikke der ute. Du har ikke vært der så lenge, har du? Vet du hva ditt anlegg gjør? Hva det produserer? Jeg trenger ikke bry meg om slike detaljer. Jeg trenger å vite om det er flere soldater der ute. Altså, du vet ikke, eller du vil ikke vite. Jeg anbefaler dere å snakke med meg. Om ikke, blir du sendt til Tyskland. Og der kan utspørringen være mye mer ubehagelig. Vannet i dette anlegget er mye mer enn essensielt for krigsinnsatsen, løytnant. Folket ditt skaper et monster her i denne bygningen, fatter du?
Zusammenaufgeht. Ja, gut. Ich bin übernervös. Reicht mal richtig. Wie bald. Ein Landstreicher betritt ein Geschäft. Wie doch? Ob es doch ist ja voller Schlamm. Schieß mal auf die Dose da drin. Mal sehen, was passiert. Wenn der Feldwebel das sieht, wird er dich ordentlich runterputzen. Sauberkeit ist eine Tugend, Soldat. Was war das? Doch nichts! Frag mich also diese Dame. Ist sie sehr lieb für mich? Ich antworte. Ich bin ihn auch nicht da. Eben. Ich schmeiß mich weg. Warum deine Verlobung wie ein Schmeiß? Ich zeige dich eine winzige Bewegung, die in Flammen aufgehen kann.
einer! Überprüft sie alle! Scheiße, hier ist einer! Die machen wir fertig! Verdammt, mach sie fertig! Ich hab gesagt, Kopf hoch! Und er hat gesagt, kümmere dich um deinen eigenen Kopf. Ich hab mein Mädchen auch verloren, aber ich gehe nicht allen auf die Nerven. Må være her i nærheten. Mamma, hva gjør du her? Fulgt etter deg. Prøver å redde livet ditt. Ja, det finnes viktigere ting. Det synes ikke jeg. Bli med hjem. Solveig! Kan ikke dra hjem. Tyskerne bygger noe forferdelig. Vi må finne ut hva det er. Jeg og du med en nøtt og stopper det. Kom igjen, følg meg. Hva har skjedd? Skadet de deg? Nei, Weber våger ikke.
Jeg er for verdifull for ham. Det kommer flere soldater. Vi må unngå dem. Vi burde bare dra. Hvor skal vi? Vi må finne noe viktig. Følg meg. De kommer snart. Pass døra. Skynd deg. Det kommer noen. Det kommer flere. Vi må dra. Ikke ennå. Men finn ut hva som foregår. Hele anlegget. Hvorfor det? Dette er ikke vårt ansvar. Vi må komme oss ut. Du skjønner det fortsatt ikke. Vi må stoppe deg fra å produsere mer tungt vann. Jeg tar meg av kontrollene her. Du må gå ut og stoppe seg fra. Hva snakker du om? De store metallboksene utenpå. Ikke kast opp mer tid. Gå! Vi møtes på brua.
Kom igjen. Lastebilene. Nå med sjansen. Bort! Før de kommer seg over broen. Jeg følger etter dem. Dette er vår vei ut. Og kommandoen! Følg deg! Det er ikke kommando. Det er dotter mi. Meine Tochter! Lastebilene. Ikke en dråpe. Forstår du?
Granaten! Raketen sind unterwegs! Granaten! For det, vi må dra. For din sikkerhet. Mamma, ikke gå. Du må øve meg. Nei, mamma. La meg bli med. Vi må fortsette fremme, Solveig. Solveig.
sove. Våkne opp! Solveig, våkne opp! Som du kan se, de vedlagte dokumentene er situasjonen enda verre enn vi trodde. Fabrikken produserer tungtvann, en nøkkelingrediens i en ny, forferdelig bombe som tyskerne utvikler. De transporterer det til Tyskland i morgen, og vi må stoppe dem. Når arbeidet deres er ferdig, vil de ha kraften til å viske ut hele byen. Men de kan ikke lykkes uten tungtvannet. Millioner av liv ligger nå i dine hender. Ta vare på dotteren min, Solveig. Hun er yngre enn hun tror hun er, og hun er bedre enn hun aner. Livet hennes og livet til alle våre barn er avhengig av at vattnet aldri når Tyskland. Ok, mamma. Du har lagt igjen instrukser, så jeg skal stoppe tyskerne fra å få tungtvannet. De henter tungtvannet fra lagret. Jeg må ødelegge alt som er der. De har mer tungtvann ved kaien. Jeg må ødelegge det før båtene kaster loss mot Tyskland. Tyskerne har informasjon om motstandsbevegelsen på politistasjonen. Jeg må ødelegge det. Det finnes ingen motstandsbevegelse, mamma. Det er bare meg. Det er her de distribuerer tungtvannet. Der er vannet. Det er der vannet!
igjen. Rapporten nevnte noe om et rødt hus og en metalldør vendt mot havet. Der kaien. Tyskerne oppover et tomt vannet der. Bare de tennene.
Det var alle. An alle Truppen, Rückzug zum Bunker. Wir müssen das schwere Wasser wegschaffen. Det må finnes mer tungtvann som på vei til bunkersen. Alarm! Alle patruljer müssen das verbliebene schwere Wasser zum Bunker schaffen. Wir werden Slipp unna.
søren, ikke nå! Halt! Kein Schritt weiter!